gamle postveien mellom Lyngdal og Fedafjorden står ferdig i 1834. Den siste delen går bratt ned mot Fedafjorden i 5 hårnålsvinger og stigningsforhold 1-4. Nede ved fjorden var det fergeforbindelse over til andre siden, over til Feda. Veien var del av Vestlandske hovedvei, men i 1905 ble det bygget ny vei gjennom Øskedalen og over Kvinesheia, som i 1908 tok over som Vestlandske hovedvei. Jan Hilmar Austdal tar oss med på en motorsykkeltur ned gjennom de krappe svingene, og det er egentlig et vågestykke, så bratt som det er. Problemet er kanskje ikke først og fremst å komme ned, men å klare å komme opp igjen de bratte bakkene i de skarpe svingene. En liten stopp her ved det gamle fergeleiet før vi kjører opp igjen for å se hvordan maleren Hans Fredrik Bergman illustrerte Rørvikkløyva rundt 1850.